Linn, det skjer veldig mye fint i Den norske kirke. Og det snakker vi kanskje ikke ofte nok om. Nei, det er sant. Det er veldig mange ting som overskygger det, som gjør at vi snakker ikke så alltid om de positive, gode tingene, for det skjer så mye godt rundt i Den norske kirke i landet vårt, og blant annet på Klepp. Jeg tok en prat med Elisa Omdal, for hun er ungdomspastor i menigheten sin der. Elisa Omdal, du er ungdomsleder, og jeg lurer veldig på, hva ser du i den oppvoksende generasjonen nå? Jeg ser en ungdomsgenerasjon som har alt tilgjengelig. Masse informasjon og kunnskap tilgjengelig for dem, og de er på alle kanaler. Men så har jeg aldri før sett den hungeren etter sannhet som de har. Og en enorm åpenhet. Deres åpenhet kommer til å utfordre deg. Fordi de har null filter, de er dønn ærlige, og de vil ha the real deal, sier jeg. De vil ha full pakke. Så jeg opplever at de stiller frimodige spørsmål. Og når de får smake litt av dette, altså Jesus, når de kommer i kontakt med det, enten de erfarer at Gud helbreder hånden deres på et møte, vi har opplevd masse helbredelser skje i ungdomsarbeidet, og det er noe med det aspektet med det overnaturlige som fanger dem. De skjønner at dette kan være noe mer, og de lener seg inn. Og vi ser flere og flere få radikale møter med Jesus, fordi vi er tydelige i evangeliet. Og vi ser en ungdomsgenerasjon som vil mer og mer ha sannheten. Og det er Jesus. Ja, og du er ungdomsleder i Den norske kirke. Ja. Ja. Hvordan er det? Det latinske ordet for pastor betyr jo hyrde. Og jeg får lov å være en ungdomshyrde som gjeter flokken og leder de nærmere Jesus. Og jeg opplever Gud har minnet meg, eller bedt meg om to ting inn i dette kallet. Det er, vil du elske mine ungdommer, Elisa? Og vil du se dem som jeg ser dem? Og det opplever jeg at han gir meg større og større hjerter for, og øyne til å se dem som han ser dem. Og det er mitt privilegium å få lov til å gjøre det, og lede dem til Jesus. Ja. Og når du ser på fremtiden, du ser den unge generasjonen, så tenker du fremover, hva ser du da? Jeg ser en generasjon som kommer til å være all in for Jesus. Ikke som en klisjé-ting, ikke som et betent ord, men faktisk fordi de har fått smak noe, fordi at de har fått tag i en gudsfrykt om at dette er the real deal, det var dette jeg var skapt for og meint for. Og jeg ser en generasjon som kommer til å kjempe radikal, som kommer til å springe og jage til Jesus. Og det som er så kult, er at vi ser ungdommer fra ikke-kristne bakgrunner og ikke-kristne heimer oppleve og åpne hjertet sitt for Gud. De begir seg på en reise og finner ut og utforsker mer. Og så blir de så sterkt møtt at vi kan bare se på deres kroppsspråk og ansikt at noe har forandret seg. Det er som om en lampe blir skrudd på innsida av dem, og det er Jesus. Og vi ser at Gud bruker de til å vekke opp typ menighetsbarn. Og flere, hvor at det er den her, vi bare går i kirke, og det er bare kultur eller tradisjon, at det er mer og mer en sånn framtvinges på en sunn måte, en personlig relasjon med Jesus og etterfølgelse. Yes. Og hva kan de voksne, den voksne generasjonen, på en måte foreldre, besteforeldregenerasjonen, hvordan kan de være med å heie på de unge? Gå i forbønn for de unge. Legg ned livet ditt for de unge. Og få Jesus sitt hjerte for dem. Og vi trenger dere. Vi er ikke alene. Vi har en generasjonens Gud som vil ha alle med. Ikke still deg på sidelinja. Hopp ut og gå eller spring sammen med oss. Du er verdifull og vi trenger deg. Så vi trenger at du ber Gud å åpne øynene dine for det som skjer rett under nasen på deg. Til å se det. Ikke som en kritikk, men som en invitasjon. Så fint å høre en ungdomsleder som brenner så mye for oppgaven. Det er kjempebra.